Vi starter på et nytt oppgavesett som ble gitt ved Høgskolen i Telemark. Eksamen der i desember 1996. Og nå har vi beveget oss over på korrelasjon og regresjon. Så premisset for oppgaven, det står her i gult. Tabellen nedenfor viser årlig forbruk av ren alkohol oppgitt i liter per innbygger over 15 år for årene 1986 til 1995. Så det vil si at de tallene her, de representerer antall liter alkohol som er konsumert per innbygger over 15 år. Så Det er da fra Statistisk årbok 1996, som da er kilden. Og Vi skal anta at forbruket y, den stokastiske variabelen y, i år x, er en normalfordelt stokastisk variabel med forventning Det uttrykket her, beta 0 pluss beta 1 ganger x. Og standardavviket er sigma lik 0,15. Så vi lar 1986 være år én. Dette er 1986, dette er 1987, 1988 osv. Og, og forbruk i de forskjellige årene er uavhengige variabler. Og det er jo greit å vite, Eller så hadde kanskje oppgaven vært vesentlig vanskeligere. Så vi har også fått oppgitt en del tilleggsinformasjon som vi kan se. Vi har fått oppgitt f.eks. summen av alle disse x-verdiene. pluss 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 plus opp til 10. Det er 55. Det har vi fått oppgitt i oppgaven. Vi har også fått oppgitt tilsvarende sum for alle de tallene her. Som er 49,75. Og vi har også fått oppgitt den M-verdien. Jeg glemte å skrive M foran her. Så skriv det over i stedet. Og Det er da spredninga for hver av de X-ene. Og det er da kvadratspredning. Så det blir jo et ganske stort tall. Så det er altså et mål for hvor mye de er spredd ut fra gjennomsnittet. Gjennomsnittet av alle de X-verdiene her vil det da være summen av dem, delt på ti. Siden vi har ti målinger, så vil gjennomsnittet av alle x-verdiene her vil det da være 5,5. Vi kan jo skrive opp det. Så Gjennomsnittet av alle de x-verdiene her er jo da 55 delt på 10, som er 5,5. Det kan være greit å ha. Og I tillegg har vi fått oppgitt det samme for spredninga, multiplisert med den aktuelle y-verdien, som er minus men Så starter vi på selve oppgaven. og her står det at Vi skal estimere beta-0 og beta-1. Og forklare med ord hva den estimerte verdien av beta-1 uttrykker. Vi skal også tegne observasjonene og den estimerte regresjonslinja inn i et spredningsdiagram. Men vi starter jo fra starten. Vi skal først estimere beta-0 og beta-1. Og hvis man ser på formelarket som man får utdelt på eksamen så har vi uttrykk for det her under regresjonsmodellen. Så har vi uttrykk for beta 1 her. Og vi har uttrykk for beta 0. Men beta 0 er et uttrykk der beta 1 er inkludert. Så det er kanskje lurt å finne beta 1 først. Og her skal vi bruke den store M-verdien, som er den her. Så vi kan starte med å bare skrive opp det her. Så beta 1, det er lik 1 over M. Multiplisert med Ops, ops, ops. Det er multiplisert med summen av alle observasjonene. Og så tar vi uttrykk, uh, uttrykket for spredninga multiplisert med den stokastiske variabelen. Som vi har oppgitt her. Så selve uttrykket det blir jo da 1 over m ganger summen for j-delik 1 og opp til 10. For det er jo antall observasjoner i dette tilfellet her. Gange x j minus x gjennomsnitt Gange den aktuelle stokastiske variabelen. Eller ja, den aktuelle verdien for den stokastiske variabelen. Så 1 over m m er jo da det uttrykket her, som er 82,5. 82,5. Og den summen her har vi fått oppgitt, den er minus 6,295. Så gange minus 6,295 så Det blir da brøken minus 6,295 over 82,5 Og ifølge min kalkulator så blir det sånn cirka lik minus 0,0763. Så da har vi funnet et uttrykk for beta-1. Og jeg ser jeg har glemt å tegne den hatten her. Det er jo en estimator for beta-1. Det er ganske viktig å påpeke. Og så kan vi finne et uttrykk for beta 0 nå når vi har det. Så beta 0, estimator for beta 0 Det er da gjennomsnittet av alle y-verdiene. Gjennomsnittet av alle y-verdiene minus beta 1 ganger x. Minus beta 1 ganger x, og det er da estimator og gjennomsnitt. Det er også litt viktig å få med seg. Så hva er gjennomsnittet av alle de her y-verdiene? Så gjennomsnittet av alle de her, Det er jo summen av alle de her, delt på antall observasjoner vi har. Og summen av dem har vi jo fått oppgitt her. Det er 49,75. Så for å finne gjennomsnittet så trenger vi bare å dele 49,75 på 10. For å få, fordi da har du de jo delt det på antall observasjoner. Så det er da 4,975, som er gjennomsnittet der Så minus estimator for beta-1, som er minus 0,0763 Ganger gjennomsnittet av alle x-verdiene, som vi fant ut i stad, var 5,5. Og igjen har kalkulatoren min gitt meg et estimat som er sånn cirka 5,395. Så det er en estimator for beta-0. Så skal vi forklare med ord hva den estimerte verdien av beta-1-uttrykket Og det beta-1, eller estimatoren for beta-1-uttrykket, det er endringer i, i det tilfellet her alkoholforbruket over de 15 årene. Vi estimerer, eh, siden det er en negativ verdi her, så betyr det at eh, det faktisk er minkende. Og det kan vi også skje selv om den øker. Mot slutten her. Så er den generelt minkende. Og det ser vi fordi Vi kan jo også se det bare ved å se på de verdiene her. Vi starter jo på 5,27, beveger oss ned under 5 og er på et eller annet punkt ganske langt under 5 også. Men det Beta-1, estimatoren for Beta-1, uttrykket, det er rett og slett en slags bekreftelse på at det faktisk er minkende. Og det vi kan gjøre når vi har Beta 1 og beta og det er å gjøre det som står her, og lage en estimert regresjonslinje. Fordi Da kan vi finne en estimator for den stokastiske variabelen, avhengig av hvilket år det er som er x. De to her det er jo bare konstanter som vi allerede har funnet. Så vi kan lage estimert regresjonslinje. y hat, det er da en estimator for den stokastiske variabelen, som da er beta 0. Så beta 0, den er 5,395. Og så pluss beta 1 ganger x. Men beta 1 den er jo negativ, så vi kan heller bare gjøre dette til negativ. Så det blir minus 0,0763 ganger x. Så dette vil da gi deg en estimator for eh, alkoholforbruket avhengig av hvilket år. Det er du ute etter å få sånn der informasjon fra. Så for Hvis du er ute etter å finne ut estimert alkoholforbruk i år 1987 Så har vi jo det at 1987 er år to. Da setter du inn x eller like 2 her. Og så får du en estimator for det vi forventer at det alkoholforbruket til å blir. Så da tenker jeg Vi fortsetter med å tegne observasjonene og regresjonslinja i et spredningsdiagram i neste video i stedet, siden vi allerede hadde beveget oss ganske nært ni minutter.